Da er vi på spørsmål 10. Per, du leder 8-7. Det betyr at du, Daniel, avhengig av å svare riktig, mens Per svarer feil, for å ikke tape. Hvis det skjer, så havner dere likt, og det vil bli avgjort med utslagsspørsmål. Per, du vinner hvis du svarer riktig, eller hvis begge svarer feil. Spørsmål 10. I 1920 regjerte Håkon den 7. som konge av Norge. Han var gift med dronning Maud, som da ble dronning av Norge. Men i hvilket land var Maud prinsesse før hun giftet seg med Håkon? Var det A, Tyskland, B, Danmark, C, Sverige, eller D, Storbritannia? Har begge svart? Ja. Ja. Daniel, kan du fortelle hva du har svart? D, Storbritannia. Du har svart D, Storbritannia. Per, hvis du har svart det samme som Daniel nå, så er du vinneren av Farmen 2020. Per, du kan snu tavla og fortelle hva du har svart. Her har du bilnøklene. Ja. Mitsubishi Outlander, ladbar hybrid med firehjulstrekk. Ja, det er bra. Til en verdi av 500 000. Ja, bra. Og hytta kikker ut fra Norgeshus til en verdi av 650 000. Gratulerer, Per. Takk. Bravo! Men hvis du vil være med neste sesong av Farmen, kan du gå inn på tv2.no og melde deg på. Ja!